Statistisk sentralbyrås nettsider er en fin kilde for å finne ut mer om et bestemt segment i befolkningen. Her kan du finne ut mer om markedets størrelse koblet mot ulike demografiske og geografiske variabler. Jeg samler fortsatt informasjon til oppgaven om elsykler, der jeg er interessert i segmentet aktive eldre. Jeg gjør et søk på eldre og aktivitet. Da får jeg opp en artikkel som handler om mosjon etter alder, kjønn og utdanning fra 2009. Her kan jeg se mer om sammenhengen mellom fysisk aktivitet og utdanning og andre faktorer som er inkludert i undersøkelsen. For å finne flere tall går jeg til statistikk, der jeg kan klikke meg inn på statistikk etter tema. Her finner jeg kultur og fritid, og avgrenser til idrett og friluftsliv. Jeg ser en artikkel som kanskje kan være relevant, men ettersom den er fra 2002, er tallene gamle. I statistikkbanken kan jeg hente ut nyere tall. Her finner jeg kultur og fritid, og avgrenser til idrett og friluftsliv. Jeg velger tabellen som viser personer som i løpet av siste 12 månedene har deltatt på ulike fritidsaktiviteter etter kjønn og alder, der tallene er fra 2011. I statistikkbanken velger du selv hvilke variabler du vil ha med. Jeg er ute etter informasjon om de som har vært på tur med sykkel. Hvordan ser tabellen ut? Jeg kan også velge å få en grafisk fremstilling av tabellen, og da kan det være lettere å tolke tallene. Av informasjonen man får her, kan man utlede mer om hvordan markedet er for vårt produkt. Man kan også differensiere på livssituasjon, økonomisk status og utdanning for å se om dette utgjør noen forskjell i aktivitetsnivå. SSB kan altså være en fin kilde til info om et segment, og til å vise utvikling over tid, altså trender i et marked. Kontakt oss i biblioteket hvis det er noe du lurer på eller trenger hjelp til.